Stilasgruppen aluminiumstilaser jobber du trygt og effektivt I høyden. Kontakt Stilasgruppen for nærmere informasjon. Kronprinsparet trosset tåka og kronprinsesse Mette Marits flyskrekk I dag og landet på Haugesund lufthavn. Men reisen hadde tydeligvis vært langt fra hyggelig. Kronprinsessa hadde med seg psykolog for å takle flyskrekken. Og smilet kom fram da hun ble møtt av offisielle og verdrepresentanter. Sportsklubben Vard var den eneste norske mottakeren av penger fra bryllupsfondet. Kronprinsparet besøkte klubben på grunn av dens arbeid med integrering av innvandrere. Jeg tar imot innvandrere, de stenger liksom ingen grupper ute. Og etter oppmøte og dømme var det mange som satte pris på parets besøk. Og da spesielt kronprinsesse Mette Marits tilstedeværelse. At hun fin. Er hun like fin som deg? Ja, nesten.